Leksjon 1. Tidlig kommunikasjon. Jeg er enig. La oss være tidlige og inkludere spesifikke datoer for bedre klarhet. Definitivt. Det hjelper alle å vite hva de kan forvente. Ja. Tydelige tidslinjer kan forhindre misforståelser. Nøyaktig. Det gjør det også lettere å spore fremgang. Bør vi sette tidsfrister for hver fase av prosjektet? Det er et smart trekk. Det holder oss ansvarlige og fokuserte. La oss sammen lage en tidslinje og presentere den neste uke. Høres bra ut. Jeg skal sørge for å inkludere alle nødvendige detaljer. Jeg er sikker på at dette vil forbedre arbeidsflyten vår betraktelig. Leksjon 2. Lederfilosofi. Det er viktig å snakke med folk før de snakker til deg. Jeg er helt enig. Det setter en positiv tone for kommunikasjon. Walton mente også at gode avtaler fra leverandører burde gis videre til kundene. Det er en flott filosofi. Det bygger tillit og lojalitet. Absolutt. Åpenhet i forretningspraksis er viktig. Det skaper en vinn-vinn-situasjon for begge involverte parter. Hvordan tror du vi kan implementere dette i vårt arbeid? Vi kunne starte med å sørge for at alle føler seg hørt på møtene. Flott idé. Å oppmuntre til åpen dialog vil fremme et bedre teammiljø. Leksjon 3. Ønsketenkning. Jeg vil ikke kaste bort disse ønskene hvis jeg hadde dem. Jeg vet hva du mener. Ønsker er dyrebare og bør brukes med omhu. Nøyaktig. Jeg tror ikke jeg vil ha millioner av dollar bare for sakens skyld. Samme her. Det handler mer om å nyte livet og opplevelsene. Ja. Hvis jeg hadde et ønske, ville jeg sannsynligvis ønsket meg god helse og lykke. Det er et fantastisk ønske. Det er de sanne skattene i livet. Jeg er enig. Materielle ting gir ikke varig glede. La oss fokusere på å skape meningsfulle minner i stedet. Det høres perfekt ut. Opplevelser er det som virkelig beriker livene våre. Leksjon 4. Kjøkkeninnovasjoner. Tenk om middag eller en iskrem bare kunne dukke ut av en maskin. Det ville vært fantastisk. Bekvemmelighet på sitt beste. Høyere. Og det ville spare så mye tid på kjøkkenet. Absolutt. Dessuten ville det vært morsomt å ha en robothjelper rundt seg. Jeg kunne definitivt brukt en robot til å vaske huset for meg. Jeg også. Rengjøring kan være et slikt år. Hvis bare teknologien kunne ta seg av de verdslige oppgavene. Nøyaktig. Vi kunne brukt mer tid på å nyte livet i stedet. La oss drømme stort og håpe at fremtidige innovasjoner får det til. Leksjon 5. Lederfleksibilitet. Avslutningsvis er en fleksibel tilnærming til ledelse avgjørende. Jeg er helt enig. Tilpasning til skiftende omstendigheter er nøkkelen. Ja. Det lar ledere svare effektivt på utfordringer.
Nøyaktig. En rigid tilnærming kan føre til tapte muligheter. Hvordan tror du vi kan dyrke fleksibilitet i teamet vårt? Vi kan oppmuntre til åpne diskusjoner og idédugnad. Det er en god idé. Det fremmer kreativitet og innovasjon. Ja. I tillegg gir det alle mulighet til å bidra med ideene sine. Jeg er glad for å implementere disse strategiene for et mer dynamisk team. Leksjon 6. Møte nye kolleger. Det er flott å høre. Har du møtt alle på den nye jobben? Ikke ennå, men jeg har møtt noen kolleger allerede, og de virker vennlige. Det er en god start. Å bygge relasjoner er viktig i et nytt miljø. Ja. Jeg liker å bli kjent med folk og lære om rollene deres. Absolutt. Det bidrar til å skape et støttende arbeidsmiljø. Jeg gleder meg til å møte alle andre og føle meg mer avslappet. Hvis du vil, kan vi arrangere en liten lunsj for å møte teamet. Det høres ut som en fantastisk idé. Det ville være en fin måte å knytte bånd på. La oss planlegge det for neste uke. Jeg tror alle ville like det. Leksjon 7. Forretningsprosesser. Aktivitetene som er involvert i å lage og selge et produkt eller en tjeneste, er fascinerende. Absolutt. Det krever mye planlegging og koordinering. Jeg tror markedsføring, økonomi og drift er avgjørende for suksess. Jeg er enig. Hvert område spiller en betydelig rolle i den totale prosessen. Ja. Effektiv kommunikasjon mellom disse områdene er også viktig. Hvordan kan vi sikre jevnt samarbeid mellom dem? Regelmessige møter og oppdateringer kan holde alle informert og på linje. Flott idé. Jeg er ivrig etter å se hvordan vi kan implementere det. La oss lage en plan for å forbedre kommunikasjonen vår. Leksjon 8. Offentlig transport. Stor. Hvor ofte går bussene i dette området? De kjører vanligvis hvert 15 minutt i rushtiden. Det er praktisk. Det gjør det mye lettere å komme seg rundt. Absolutt. Jeg elsker at jeg ikke trenger å vente lenge på en buss. Ja. Det er perfekt for spontane turer rundt i byen. Nøyaktig. Dessuten er det mer miljøvennlig enn å kjøre overalt. Jeg er enig. Kollektivtransport kan virkelig bidra til å redusere trafikkbelastningen. La oss lage en plan for å utforske byen ved å bruke bussystemet. Høres ut som et morsomt eventyr. Jeg kan ikke vente. Leksjon 9. Chicagos geografi. Chicago har hatt mye nytte av sin geografi, tror du ikke? Absolutt. Byens sentrale beliggenhet har gjort den til et knutepunkt for handel og reiser. Nøyaktig. Det er så godt forbundet med motorveier og jernbaner. Ja. Det gjør det enkelt for bedrifter å trives og for folk å pendle. I tillegg bidrar det til å være ved Lake Michigan som en havneby. Definitivt. Innsjøen gir ikke bare skjønnhet,
men støtter også frakt. Det er fascinerende hvordan geografien påvirker byens økonomi og kultur. Ja. Jeg elsker hvordan byen har blandet sine naturlige egenskaper med urbant liv. La oss utforske Chicago sammen. Det er så mye å se. Leksjon 10. Forberedelse til eventyr. Smart trekk. Hva kjøpte du til turen vår? Vi fikk vann, hermetikk og litt snacks for energi. Det høres perfekt ut. Å holde seg hydrert og drevet er viktig. Absolutt. Jeg har også pakket noen førstehjelpsutstyr, for sikkerhets skyld. Flott tankegang. Det er alltid bedre å være forberedt på hva som helst. Ja. Jeg husker sist vi var på camping, vi var litt underforberedt. Nøyaktig. Denne gangen vil jeg sørge for at vi har alt vi trenger. Og det vil gjøre eventyret mye morsommere uten bekymringer. Jeg kan ikke vente. Dette kommer til å bli en fantastisk opplevelse. Leksjon 11. Valg av musikkinstrumenter. Foretrekker du en saksofon, eller kanskje et strengeinstrument som en fiolin eller en cello? Jeg tror jeg ville helle meg mer mot fiolinen, den har en så vakker lyd. Det er et godt valg. Fiolinen kan formidle mye følelser i musikk. Absolutt. Men jeg setter også pris på celloens rikdom. Ja. Hvert instrument har sin egen unike sjarm og karakter. Har du noen gang spilt noen av disse instrumentene før? Jeg prøvde gitaren en gang, men jeg har alltid vært nysgjerrig på saksofon. Det ville vært gøy. Saksofonen har en så livlig lyd i jazzmusikk. La oss finne en lokal musikktime og prøve den. Leksjon 12. Klarhet i planlegging. Jeg er enig. La oss være tydelige og inkludere spesifikke datoer for bedre klarhet. Definitivt. Det hjelper alle å holde seg på samme side. Ja. Tydelige tidslinjer kan forhindre misforståelser. Nøyaktig. Vi bør også sette påminnelser for viktige frister. God idé. På den måten kan vi enkelt følge med på fremgangen vår. Og det vil tillate oss å feire små prestasjoner underveis. Ja. La oss skrive ned målene våre og de tilsvarende datoene. Høres flott ut. Jeg gleder meg til å se planene våre utfolde seg. Jeg også. Denne strukturerte tilnærmingen vil guide oss til suksess. Leksjon 13. Be om en vekker. Unnskyld meg, kan jeg be om en vekker i morgen tidlig? Selvfølgelig. Når vil du ringe? Jeg må være oppe innen 7, så en samtale rundt den tiden ville være perfekt. Skjønner det. Jeg skal sørge for å sette den for deg. Takk. Jeg setter pris på det. Jeg vil ikke sove for meg. Ikke noe problem. Det er viktig å starte dagen i tide. Ja. Jeg har en travel timeplan fremover, så jeg må være på vakt. Jeg forstår.
Har du noen planer for dagen? Ja, jeg har et møte og så noen avtaler jeg skal delta på. Leksjon 14. Kulturelle forskjeller. Japanerne er kjent for sin høflighet og punktlighet. Absolutt. Disse kulturelle egenskapene er beundringsverdige og gjenspeiler deres verdier. Ja. Det er interessant å se hvordan ulike kulturer prioriterer ulike atferder. Definitivt. Hvilke andre forskjeller har du lagt merke til? Vel, jeg har sett at mange kulturer har unike måter å hilse på hverandre på. Det er sant. Den viser hvordan skikker kan variere mye rundt om i verden. Ja. Det er fascinerende å lære om disse forskjellene og omfavne dem. Jeg er enig. Å forstå kulturelle nyanser kan forbedre interaksjonene våre. La oss fortsette å utforske disse emnene, de er så berikende. Leksjon 15. Viktigheten av sikkerhet. De spiller en avgjørende rolle for å holde alle trygge, gjør de ikke? Absolutt. Sikkerhetstiltak er avgjørende i ethvert lokalsamfunn. Ja. Enten det er gjennom rettshåndhevelse eller nødetater, er de avgjørende. Nøyaktig. Det er betryggende å vite at det er systemer på plass for å beskytte oss. Jeg tror bevissthet og opplæring om sikkerhet er like viktig. Definitivt. Jo mer informerte folk er, jo tryggere blir samfunnet. La oss diskutere måter vi kan fremme sikkerhetsbevissthet i nabolaget vårt. Flott idé. Vi kan organisere workshops eller fellesskapsmøter. Jeg er spent på å brainstorme noen handlingsrettede planer. Leksjon 16. Hageperson. Hei! Er du også interessert i hagearbeid? Ja, jeg elsker det absolutt. Det er så terapeutisk og givende. Jeg er enig. Det er noe spesielt med å se planter vokse. Nøyaktig. Dessuten er det en fin måte å få kontakt med naturen på. Hva liker du best å vokse? Jeg elsker å dyrke blomster, de tilfører hagen min slik skjønnhet. Det er fantastisk. Har du en favorittblomst? Jeg er en stor fan av solsikker, de lyser alltid opp dagen min. Solsikker er vakre. Jeg liker å dyrke grønnsaker også. Leksjon 17. Forhandling av priser. Kan vi neie oss med en lavere pris på denne varen? Jeg tror vi kan vurdere en liten rabatt. Det vil gjøre det rimeligere for alle involverte. Ja. Det er alltid godt å forhandle for en rettferdig avtale. Nøyaktig. La oss se om vi kan finne en vinn-vinn-løsning. Jeg er enig. Det er viktig å opprettholde gode relasjoner mens du diskuterer priser. Absolutt. Litt fleksibilitet kan gå langt i virksomheten. La oss henvende oss til selgeren med vårt forslag og se hva som skjer. Flott idé. Jeg føler meg optimistisk angående denne forhandlingen. Leksjon 18. Den amerikanske drømmen.
Den amerikanske drømmen lever for alle barna hennes med løftet om en mer velstående fremtid. Ja, det er et kraftig konsept som inspirerer mange mennesker. Absolutt. Ideen om muligheter og suksess er veldig tiltalende. Det er det virkelig. Men hvordan tror du det oppfattes i ulike samfunn? Jeg tror det varierer. Noen ser det som oppnåelig, mens andre synes det er utfordrende. Det er sant. Faktorer som sosioøkonomisk status kan spille en stor rolle. Ja. Det er viktig å ta tak i disse forskjellene for å gjøre drømmen tilgjengelig for alle. Jeg er enig. La oss diskutere måter vi kan støtte samfunnet vårt i å oppnå drømmene deres. Det høres ut som en flott plan. Sammen kan vi ha en positiv innvirkning. Leksjon 19. Reiseplaner. Ja. Krysser fingrene for sol og klart vær på våre kommende reiser. Absolutt. Godt vær gjør det mye morsommere å reise. Høyre. Jeg husker en tur der det regnet hele tiden. Det var tøft. Å nei. Det kan virkelig legge en demper på planene. Ja. La oss håpe på klar himmel denne gangen. Definitivt. Hva er de beste stedene du gleder deg til å besøke? Jeg gleder meg til å utforske fjellene. Utsikten er fantastisk. Det høres fantastisk ut. Jeg gleder meg til å ta bilder av naturen. Jeg også. La oss planlegge reiseruten vår for å få mest mulig ut av turen. Leksjon 20. De usynlige kostnadene. Du vet, det er interessant hvor mange artister som gir bort sangene sine uten å innse de økonomiske implikasjonene. Absolutt. Mange forstår ikke at publiseringsrettigheter kan bety mye penger. Nøyaktig. Tenk deg å øse hjertet ditt inn i musikk, og så se liten eller ingen gevinst av det. Det må være frustrerende. De tror ofte at de bare deler kunsten sin. Ja, og i mange tilfeller ender de opp med å gi bort alle rettighetene sine til forlagene. Det høres veldig risikabelt ut. Hvordan kan de beskytte seg selv? Vel, de kunne forhandle kontrakter mer nøye før de signerer noe. Det er avgjørende. De bør også søke juridisk rådgivning hvis de er usikre. Det handler definitivt om å forstå forretningssiden av musikkindustrien. Leksjon 21. Et sprang i tro. Har du noen gang sett de fuglene som flyr mot hverandre? Ja, det er litt skummelt å se på fordi jeg var redd de kunne kollidere. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan de stoler på instinktene sine. Det er det virkelig. De må være oppmerksomme på omgivelsene til enhver tid. Akkurat som oss i livet, ikke sant? Vi tar risiko selv når det virker skremmende. Ekte. Noen ganger fører disse risikoene til vakre resultater. Som relasjoner, noen ganger må du hoppe før du kan se hvor du lander. Absolutt. Det handler om å ha tro på prosessen. Og i hverandre også, noe som gjør det desto mer givende.
Leksjon 22, fargerike valg. Har du lagt merke til hvordan noen materialer bare er laget for å vare? Ja, de er laget av solide materialer. Det utgjør en stor forskjell i kvalitet. Kommer de i forskjellige farger også? Det gjør de. Det er så gøy å velge en farge som matcher stilen din. Jeg elsker det. Det er som å uttrykke din personlighet gjennom dine valg. Nøyaktig. Pluss, å ha alternativer gjør shopping morsommere. Høyere. Og det er en fin måte å lyse opp en plass eller et antrekk på. Sikkert. En pop av farger kan virkelig endre stemningen. Det er utrolig hvordan noe så enkelt som farger kan ha en slik innvirkning. Leksjon 23, løse problemet sammen. Jeg har ikke noe imot å hjelpe til med oppgaver, men det er noen problemer som må løses. Hva slags problemer tenker du på? Vel, problemer som involverer addisjon og subtraksjon kan være vanskelig noen ganger. Og ja, spesielt når det kommer til budsjettering. Nøyaktig. Å holde oversikt over utgiftene kan være en utfordring. Og hvis du ikke får det riktig, kan det føre til større problemer senere. Høyere. Så, hva er din tilnærming til å takle disse problemene? Jeg pleier å dele dem ned i mindre deler for å gjøre det lettere å administrere. Det er en smart strategi. Det hjelper å unngå å føle seg overveldet. Leksjon 24, en soldats plikt. Å bli med i Queen's Oven Rifles høres ut som et stort engasjement. Ja, det var en militsenhet, og han var snart en av soldatene. Det må ha vært intenst, spesielt når det ble sendt for å undertrykke en jernbane. Det var det virkelig. Soldater måtte ta tøffe avgjørelser i løpet av den tiden. Jeg kan bare forestille meg presset de følte. Høyre. De måtte balansere sine plikter med sin personlige tro. Det er en kompleks situasjon, er det ikke? Veldig mye. Historien setter ofte individer i vanskelige posisjoner. Og de erfaringene former hvem de blir senere i livet. Leksjon 25, kulinariske eventyr. Jeg har tenkt på å utforske forskjellige retter. Det høres spennende ut. Hva med å prøve kinesisk mat? Flott idé. Det er så mange smaker og retter å velge mellom. Absolutt. Variasjonen er fantastisk, fra dumplings til søte og sjøretter. Jeg elsker hvordan hver rett forteller en historie om sin kulturelle bakgrunn. Ja, og matlagingsteknikkene er også fascinerende. Det gjør spise ute til et eventyr i seg selv. Nøyaktig. I tillegg er det en fantastisk måte å få kontakt med forskjellige kulturer. Jeg gleder meg til å oppleve alt. Leksjon 26, morgenglede. Jeg foretrekker toast med syltetøy og en kopp kaffe om morgenen. Det høres deilig ut. Har du noen morgenritualer? Jeg bruker vanligvis god tid på å nyte frokosten mens jeg leser nyhetene.
Det er en fin måte å starte dagen på. Jeg liker å strekke meg litt først. Stretching er flott. Det vekker kropp og sinn. Ja, det setter en positiv tone for dagen som kommer. Og hva med dine favorittfrokostvarer? Jeg elsker pannekaker, spesielt med frisk frukt. NAM. Det handler om å finne det som får deg til å føle deg energisk. Leksjon 27. Dans med forsiktighet. Har du noen gang tenkt på å få en elefant til å danse gjennom et minefelt? Det høres absurd ut, men likevel merkelig fascinerende. Det ville vært ganske sigende, men definitivt risikabelt. Ja, det ville kreve nøye planlegging og strategi. Og mye tillit til elefantens evner. Høyre. Det er en metafor for å navigere i vanskelige situasjoner. Nøyaktig. Noen ganger må du ta kalkulerte risikoer. Og sørg for at alle involverte er med på planen. Samarbeid er nøkkelen, selv i de mest uvanlige scenariene. Leksjon 28. Tro og forståelse. Har du noen gang tenkt på forholdet mellom protestantisme og lokale herskere? Ja, det er fascinerende hvordan noen støttet den romersk-katolske kirke. Nøyaktig. Den gjenspeiler den komplekse dynamikken til makt og tro. Og innvirkningen på lokalsamfunn i disse tider var betydelig. Høyre. Det formet ikke bare politikk, men også sosiale strukturer. I tillegg skapte det spenninger som påvirket historien i årevis. Ja, disse konfliktene førte ofte til endringer i styring og tro. Det er en påminnelse om hvor sammenkoblet religion og politikk kan være. Faktisk. Å forstå denne historien hjelper oss å lære av fortiden. Leksjon 29. Etikk i næringslivet. Hva har virksomhet og etikk med hverandre å gjøre? Det er et flott spørsmål. Etikk er avgjørende for å veilede forretningspraksis. Nøyaktig. De bidrar til å sikre rettferdighet og integritet i transaksjoner. Uten etikk kan bedrifter miste tillit og troverdighet. Høyre. Det er mer sannsynlig at kunder støtter etiske selskaper. Ja, det handler om å bygge sterke relasjoner i det lange løp. Og etikk kan også drive innovasjon og positiv endring. Absolutt. Til syvende og sist er et godt riktig uvurderlig. Det er fascinerende hvor sammenvevd disse konseptene er i dagens verden. Leksjon 30. Kraften til status. Det er interessant hvordan det å være parlamentsmedlem åpner så mange dører, er det ikke? Absolutt. Man blir bedt om å gå på TV bare på grunn av sin status. Ja, det er som et hederstegn som kommer med sitt eget ansvar. Nøyaktig. Det er fascinerende hvordan makt kan påvirke offentlig oppfatning. Og det kan også forme fortellingen rundt viktige saker. Definitivt. At synlighet kan være både et privilegium og en belastning. Høyre.
Det er viktig for offentlige personer å bruke sin plattform klokt. Ja, de har makten til å inspirere til endring eller forsterke stereotypier. Det er en delikat balanse, og ikke alle håndterer den godt. Leksjon 31. Overvinne negativitet. Hvordan kan jeg overvinne negativ tenkning? Det er en vanlig utfordring. Det er viktig å utfordre negative tanker aktivt. Ja, men hvordan erstatter jeg dem med noe positivt? Du kan starte med å identifisere hva som trigger disse tankene. Det gir mening. Bevissthet er det første skrittet til endring. Nøyaktig. Deretter kan du øve på å erstatte det med bekreftelser. Jeg liker den ideen. Positive bekreftelser kan endre tankegangen din. Ja, å omgi deg med støttende mennesker hjelper også. Sikkert. Et godt støttenettverk kan utgjøre en stor forskjell. Leksjon 32. En vellykket hendelse. Hørte du om verdensmesterskapet for kvinner i USA? Ja. Det var en ubetinget suksess, var det ikke? Faktisk. FIFEs president forkynte til og med at det var historisk. Det er fantastisk. Det fremhever virkelig veksten av kvinneidrett. Absolutt. Entusiasmen fra fansen var utrolig. Ja, det er flott å se så sterk støtte til kvinnelige idrettsutøvere. Og det skaper presedens for fremtidige turneringer. Nøyaktig. Det er et skritt fremover for likestilling i idretten. Jeg håper dette momentumet fortsetter i årene som kommer. Leksjon 33. Få det til å fungere. Det har vært en utfordring i det siste, men jeg finner måter å få det til å fungere. Det høres lovende ut. Hvilke strategier bruker du? Jeg har prioritert oppgavene mine og satt realistiske mål. Det er smart. Å bryte ned ting kan få dem til å føle seg mindre overveldende. Ja, og jeg prøver også å opprettholde en positiv tankegang. Det er så viktig. Hva med deg? Jeg fokuserer på små seire for å holde motivasjonen høy. Det er en flott tilnærming. Å feire fremgang hjelper mye. Absolutt. Det handler om å være tilpasningsdyktig og utholdende. Leksjon 34. Øke energi. Å trene om morgenen øker virkelig humøret og stoffskiftet. Det er så sant. Det hjelper meg også å holde fokus i løpet av dagen. Nøyaktig. Jeg føler meg mer produktiv etter en god treningsøkt. Ja, det setter en positiv tone for det som ligger foran oss. I tillegg er det en fin måte å lindre stress. Definitivt. Jeg finner meg selv mer energisk og klar til å takle oppgaver. Og det er en sunn måte å starte dagen på. Ja. Det er utrolig hvordan fysisk aktivitet påvirker vår mentale helse. Jeg synes alle bør inkludere en eller annen form for trening i rutinene sine. Leksjon 35.
En karrierevri? Hørte du om Riksens kontroversielle karriere? Ja, det gjennomgikk en vri da han kjempet mot American Athletic Association. Det var et ganske dristig trekk. Det skapte absolutt overskrifter. Absolutt. Det reiste viktige spørsmål om rettferdighet i idretten. Og det utfordret normene som var akseptert så lenge. Ja, noen ganger kan kontroverser utløse nødvendig endring. Nøyaktig. Det er viktig for idrettsutøvere å stå opp for det de tror på. Definitivt. Handlingene deres kan inspirere andre til å gjøre det samme. Jeg beundrer de som tar risiko for sine prinsipper.